sammen, velkommen til videobloggen. Jeg låner linsen til Ellen, og hun låner min. Ja! Man må innrømme at jeg må ha armen min mye lenger unna, da. Åh, jeg klarer ikke å holde. Jeg holder den alltid sånn, så trynet mitt blir liksom sånn. Der. Men jeg merker at autofokusen er litt treig, men det funker. Men vi er på Nordic Screen, for det sånn julekos. Må tenke jeg å bare gi kamera til Husker jeg ikke navnet, men vær så god. Hei. Ho, ho. Merry Christmas to you. God vinter. Ja, ja. Trude, er du en? Nei! Får du solkammeret ditt? Jeg ikke solkammeret. Nei, jeg får ikke lov til å fokusere på det her, altså. Som jeg pleier å si. Og jeg her, så her Trulen sin, de opptatt. Hvorfor skal du stå i hele linsen der? Det noen andre som litt mer viktigere enn akkurat nå. Jeg liker linsa di. Holy shit. Det hennes linse. Han linseløs. Ok, Ellen sin linse. Hva sa du? Han linseløs vel. Ja. Når neste gang Ursa er på kontoret her? Ursa min på kontoret, mener etter mandag. Ja. Hvordan går det med deg, Ine? Du har en veldig fin ho, ho, ho! Jo, takk. Låneren av Trude. Den, Nei, det var ikke Trude, nei. Nei, Trude er bak deg. Der. Der er Trude. Der er Trude. Ja! Hva er det til? Hva liker du den? Denne, det er en solid tier. En solid tier. Ja, så har du rotet deg bort hit. Herregud, helt spennende. Nå er det samme tid, det er ikke det andre. Det er juletre, det er juletre show. Nå vil jeg ha tilbake linsa mi. Mm. Du har linsa mi? Nei, linsa mi. Greit da, du skal få den. Okay. Der har jeg fått tilbake linsa mi. Kan dere se forskjell? Min linsa er mye bedre. Just saying. Se, det er sånn der. Se, jeg kan bevege øynene dine på den her. Hva sier jeg, Karl? Nå som du gjør det, hva sier jeg? Jaså, vi har jo funnet Danny her. Selvlig ser Danny Cholino. Hvordan går det med deg? Du kan snakke, kan du ikke? Nei. Jeg har tatt med å være kul. Dab. Nei, det kan du bare tro. Kom igjen! Det skjer ikke. Det har vært pepperkaker. Veldig gode pepperkaker forresten. Og så klart grøt. Han visste at Disney hadde tenkt. Så han gikk, først han gjorde, han gikk ut av hotellet og så sjekket. Julepynt, veldig, veldig viktig. Du vet, den skal vi som Kasper, den er veldig på for en idiot. Hva er det for noe, liksom? Dere må stå med kamera bak da. Han driver og liksom stå. Og der er han, ja. Oi, oi, oi. Faen for en idiot, altså. La oss bare gå. Jeg blir så noob igjen når jeg får andres kameraer. Lyden er på. Bra. Fint det. Det er bra det. Jo! Hei alle sammen. Ellen her, og jeg er nå Kasper sin kanal. Velkommen til Nordic Screens julefeiring. Her har vi det kult. Det er god S, som Kuste sier. God S. Og ja. Han har en sånn... Kasper har en sånn kanin på toppen her. Altså en mikrofon. Men den er veldig myk som en kanin. Altså jeg tror det ikke er en eneste person som ikke liksom har klappet mikrofonen hans. Nå kommer det sikkert sånne høylyder. Åh, dere kommer sikkert til å hate meg når jeg er ferdig med noen her. Sjekk meg ut på Instagram og YouTube og Snapchat. I know you want to. Yay! Jeg er banan. Ja, men hva heter kanalen din? Han henger i et tre, det er det han heter. Han er en banan, og han heter henger i et tre. Det er der banan kommer fra! Så, hvem er du? Jeg er Glisse, din motherfucker. Det er mother... Bip. Og jeg er 17, ikke 12. Eller sånn gjennomsnittlig da, mellom 12, der. Mellom, to, fra 12 til 17? Ja, fra 12 til 17. Julen lek om grønne trær, sneen full av hvit og lett, og blinker lurt og lett kokett hjemme. Hva er det du gjør? Nei, den Ha, ha, ha.
Halla! Hei! Hvordan går det med deg? Det går fint! Hvordan har bilturen vært? Et rent... jeg vil si for noe. Ikke gøy. Nå fikk det? Fordi alt for mye trafikk. Åh! Hvordan har det vært hittil da? Med... Med, tenker du på møte? Med, jeg kan ikke si sånn grøt og pepperkaker da. Jeg har ikke spist så mye egentlig. Jeg har bare stått og snakket med folk. Så det er kos det. Bli med i vloggen! Nei, jo! Bli med i 4K'en her altså. Ja, jeg vet det. Her, gutter og jenter. That's camera reception. Det her er kamera sånn da, det kan bruke for ikke alt for mye du kan, penger. Du kan filme der i 4K da. Nei, ikke sånn. Det der, det har jeg gjort noen gang. Nei! Nei! Det er meg bang! Jesus Christ! Det er sukker! Eskild, det er sukker! Du har sukker! Eskild! Sukker? Sukker! Altså, den krekrikken her slår hele hånden meg i veggen. Men når jeg... Når jeg skal ta en skje, så krekker deg min. Hva skjer med det?